nei! Jeg tror vi kjørte på et neshorn. Og det jo utrørende. Vi må hjelpe det. Ok, vi må gå. Ja! Unnskyld meg, herr neshorn. Er du ok? Hallo? Hallo? Våkn opp. Jeg tror det er ok. Vi må prøve å redde det. Hva sier du? Ja. Good. Good. Da redder vi det med en gang. Det er alt for tungt. Det fiser tungt. Vi må finne en base så vi kan redde neshornet. Det lider jo fryktelig her. Ja! Denne vei! Der nede er en base. Ja! Jeg ser basen. Hvordan skal vi komme oss helt ned dit? Det er jo helt umulig. Hei, et hopp. Der er det større hopp. Ja, men vi trenger større fart enn dette. Rykk tilbake. Full fart fremover. Hallo, K? Her er det veldig, veldig kaldt. Ferdig nå rett der. Ja, vi er snart fremme ved basen. Heldigvis. En blodtårlig gorilla. Skyt den! Ja, da får vi bruke granat heller. Kast den! Det er fint. Vi tok den. Vi må kjøre til basen. God idé. Vi kjører til basen med en gang. Helt til basen. Fremme nå. Ja, Vi må få ut neshornet med en gang og gi det medisin fort som mulig. Ja. Greit, da må du påføre den medisinske stikket. Hvor er de drittfolka som kjørte på meg? Jeg vet ikke, vi bare fant deg liggende i veien. Takk. Så vi hjalp deg tilbake til liv igjen. Tusen takk. Ikke det sant, Raven? Ja. Ja, veldig bra. Velkommen. Men det vi må gjøre nå, er å bygge en trygg base, sånn at vi ikke blir angrepet av større dyr. Er det ok? Nei, det gjorde vondt, men vi må komme til bilen og komme oss av gårde. Det er livsfarlig her. Men hva har skjedd med bilen? Den er gjengrodd av lianer og skumle grønne ting. Action, stikk, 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 stikk. Sitter fast på tuppen av et stup, på kanten av et stup. Shit! Vi kommer oss ikke løs. Hjelp oss, noen! Hjelp! Han kommer mot oss! Hjelp!
Action.